Häkchen. Lulu! Hi, Bing! Hallo, Kala! Baba Butchi Butchi! Hi, Bing! Hi, Pandu! Hallo, Bing! Lulu! Har du det bra, Bing? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Smoothie. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Der begynner Bing på en ny dag. Flopp, kan jeg få gullerota min også? Den er nesten ferdig, Bing. Kan jeg få den nå? Jep, vær så god. Takk skal du ha. Det ser ut som en særs knasete gulrot. Vil du ha litt mjølk? Ja, takk, gjerne. Gulrota mi! Mjølk? Jep. Vil du ha noe mer? Banan! Bananer. Bananer. En særs moden banan. Æsj, han er blaut. Han er blaut. Da vil jeg ikke ete han. Bing! Men hva om jeg drikker bananen? Tulleflopp, du kan ikke drikke bananer. Kan han ikke drikke banan? Brenda! Blenderen Brenda. Verdens beste hurtigmikser. Den beste, Brenda. Er det tid for smoothie? Ja, la oss lage smoothie. Kan jeg sette på toppfart? Ja, alt vi må gjøre er å trykke bananen ned i bollen, fylle bollen med mjølk, blande det sammen på lav fart, og så... Toppfart! Ja, visst! Nam. Mjølk nå? Jep. Å nei! Jeg søler på gulvet! Fort! Jeg klarte det! Bananen? Jep. Mjølk? Jep. Kan jeg sette på topp for nå? La fart for alle klumpene ut. Vet du hva som skjer om det er klumpete? Da sier Brenda... Greit. Bing klar? Jep. Flopp klar? Jep. Kan jeg ha på toppfart nå? Fremleis klumpete. Litt til med lav fart. Ellers er Brenda. Jeg er skikkelig svimmel. Bing klar? Jep. Flopp klar? Jep. Go! Bananer. Er klumpen vekk nå? Ja, men vi trenger mer mjølk. Mer mjølk. Og så toppfart! Hvor er gulrota mi? Gulrot? Greit, klar. Toppfart. Toppfart! Bing klar? Jep. Flopp klar? Jep. Go!
Hvor er gulrota mi? Hvor er gulrota mi? Gulrot! Brenda tok gulrota mi. Tok Brenda gulrota di? Jeg la gulrota mi. Brenda har tatt gulrota di. Ta ut! Jeg vil ha tilbake. Jeg tror ikke du kan få henne tilbake. Hvorfor? Fordi bananen, mjølka og gulrota di er blandet sammen nå, skjønner du? Bland deg fra hverandre! Det kan jeg ikke. Se her. Brenda har laget en kjempegod gulrotsmoothie til deg. Smak på den, da. Nam? Nam. Fint for deg, Bingeling. Hei. Flopp laget dansende gulrot til meg. Og hun bare... Du, bananer. Men bananen var veldig blaut. Så vi hadde den bæsjete bananen og mjølka ned i Brenda. Og Brenda blandet det sammen. Men Brenda tok gulrota mi, og det var ikke snilt. Og gulrota mi kom ikke tilbake. Så vi laget en gulrotsmoothie, og det er nam-nam nydelig. Du kan blande det sammen, men du kan ikke blande det ifra hverandre. Å lage smoothie, det er en bing-ting. Jeg elsker smoothier!